Takk til dere alle for at dere er her, og takk for alt dere gjør. Jo mer jeg blir kjent med menighetslivet i det katolske Norge, jo mer ser jeg bare hvor vesentlig kateketenes oppgave er, og hvor røse dere er i alt dere gjør. Og det er at stort sett alle av dere har tusen andre forpliktelser og et profesjonelt liv og det hele, og gjør dette her i tillegg frivillig på fritiden, fordi det er viktig, er simpelthent fabelaktig og veldig rørende egentlig. Så hjertelig takk for det. Temaet i dag lyder kristen misjon, nåde og ansvar. Jeg tenkte jeg kunne begynne i formiddag med å snakke litt om nåden, og så kommer vi til ansvar i ettermiddag. Bare for å si to ord om rammeverket, selv som jeg har tenkt meg det tematisk, ut fra det sånn rent timeplanmessig. Dagen i dag er jo en retrettsdag, ikke et kateketisk kurs. I forhold til kompetanseformidling og kateketisk innhold, har dere allerede utmerket ressurser i deres egne arkiver, og ikke minst fra kateketisk senter. Så mitt anliggende i dag er å forsøke å si noe om hva liksom, katekesen handler om, hvorfor vi driver med dette her, og hvorfor det er viktig. Jeg synes at det er interessant å tenke på hva ord betyr, og ordet katekese, hva står det for egentlig? Det kommer fra gresk, som så mye av vårt fremme ordforråd. Hvis vi hører verbet katekeo, så møter vi midt i et ord som vi kjenner igjen fra vårt vanlige norske talespråk, som er ordet ekko. Så å være en kateket og drive med katekese er å være en slags gjenlyd, å være en resonans som det ene livgivende og skapende ord får tale gjennom. Vår oppgave i katekese og forkynnelse er å være munnstykker, eller til og med å være høyttalere. Og det dreier seg om å dele det vi selv har fått i tro, om å dele rikdom, og om å dele det vi elsker. Og må dele det som er inderlig kostbart for oss. Og må åpne skattkisten for andre. Der skatten din er, vil også hjertet ditt være, hører vi i bergprekene. Og et grunnleggende spørsmål er, ja, hvor er skatten min egentlig? Og som en konsekvens av det, hvor er hjertet mitt? Så det vil være et slags grunnleggende spørsmål for dagen, som jeg innbør dere til å grunne på. Som sagt, tematisk så handler opplegget i dag om misjon. Misjon er bokstavelig talt en utsending. Vi sendes alle ut som misjonærer ved slutten av hver eneste messefeiring. Den latinske formelen, ikke sant? Forslutningen lyder «ite missa est», og det er derfor vi kaller messen nettopp for en messe. Så «bort med dere, dere er sendt», er egentlig det celebranten sier, og vi sendes da ut nettopp for at det vi har fått mottatt i mysteriet skal få være frukt i våre liv. Matteus evangeliet ender med en formell utsending, som vi i norsk tradisjon ofte refererer til som misjonsbefalingen. Og jeg er sannsynligvis siste generasjon av norske skolebarn som enda måtte lære den utenat i kristendomsundervisningen. Gå derfor og gjør alle folkeslag til disipler, døp dem til Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn, og lær dem å holde alt det jeg har befalt dere å se,
Jeg med dere alle dager inntil verdens ende. Et stor oppgave og et stort løfte. Vesentlig utsagn. Men før jeg kan bli utsendt som lærer, som formidler, som budbærer, så må jeg besitte og ha selv nettopp en skatt jeg kan øse fra. Jeg må ha ressursene som trengs for å kunne dele noe med andre. Og det fører oss tilbake, jeg siterte nettopp det som Jesus siste ord i Matteus evangeliet, det fører oss tilbake til det som hans første ord, offentlig yttet i evangeliet, som lyder, «Vel om, for himmelriket er nær». Så misjon forutsetter omvendelse. Og det jeg tenkte jeg kunne prøve å gjøre i dag, i forrige dag, å si noe nettopp om omvendelse. Hva det står for. Forsø i ettermiddag å si noe mer spesifikt om misjon. Og hensikten er å forsøke å bygge en slags bro eller en ark fra den ene ytterlighet av evangeliet til den andre. For å fokusere på vår egen identitet som Jesu disipler. For det er noe engang det katekesen først og fremst handler om. At vi som disipler med brennende hjerter muliggjør at andre også kan bli disipler med brennende hjerter i et reelt definerende møte med Jesus Kristus. Ved han og med han og i han, det er jo en gang det hele bunner i, å peke mot. Så det er strukturen for mine bidrag i dag, og midt i, under sakramentilbedelsen, så blir jeg bedt om å velge en tekst som vi kan ha og reflektere over. Og det har jeg valgt en tekst som har fulgt meg i hele mitt voksne liv, egentlig. En refleksjon som ble skrevet av en irsk kartoisemunk, som døde ganske nylig, en lignelse om et tre, som dere vil høre etterpå, og som jeg håper kan berøre og belyse den grunntematikken om omvendelse og misjon på en konstruktiv måte, og som vil også ligge til grunnlag for noen av de refleksjonsspørsmålene vi har mot slutten av dagen. Så jeg håper det høres sånn mer eller mindre greit ut. Hva kan vi så si om omvendelse? Jeg tror at for å begripe det uttrykket rett, sånn som det forekommer i Bibelen, så er det veldig viktig å tenke seg det ekstremt konkret. Altså en omvendelse som det er. Altså det dreier seg om å snu seg. Der hvor jeg før var innrettet i en retning, så blir jeg ved troen, ved liksom en våkning med et slags eksistensielt sjokk ved møte med Kristus, eller kanskje bare ved et ekko av Kristi røst, eller ved en vag fascinasjon som enda ikke er fryktelig konkret, som blir trukket i en annen retning. Og det er nettopp ved å tenke oss den bevegelsen fra en retning til en annen retning, at vi kan begripe hva omvendelsen står for, også rett konkret, sånn etisk, moralsk. Men jeg tenker det er viktig å tenke seg dette begrepet sånn geografisk og konkret i terrenget, før vi lager det til et moralsk prinsipp. Og det er interessant at det kallet til å vende om og snu runger kraftfullt gjennom skriften fra første til siste side. Mennesket er skapt for å leve for Guds åsyn, for å se Gud ansikt til ansikt,
Og når vi leser skapelsesberetningen, og det er fryktelig viktig å reflektere over den første fortellingen om mennesket før syndefallet. Vi har fryktelig lett som kristne, ikke minst i den vestlige kirken, å tenke at menneskets historie liksom begynner med syndefallet. Men syndefallet står for en slags sammenbrudd, en tragedie som kompromitterer og ødelegger noe som var opprinnelig. Og det er viktig at vi definerer oss selv, tenker oss vårt kall ut fra det opprinnelige, og ikke ut fra traumaet som gjør at alt blir kaotisk og fragmentert. Til å begynne med, når mennesket fremgår fra Guds skaperhånd, slik som den fabelaktige, utømmelige beretningen i 1. Mosebok forteller det, så er mennesket helt naturlig, spontant innrettet mot Gud, og det synes selvfølgelig. Det synes selvfølgelig for mennesket at det kan skue Gud ansikt til ansikt, og kan tale til Gud som til en likemann. Men menneskets kall i opphavet er å leve i Edens hage, som står for en idealtilstand på jord, hvor alt ligger til rette for et lykkelig og fruktbart liv, og menneskets kall er nettopp å delta i Guds skapegjerning ved å rett og slett frigjøre og realisere alt det som ligger potensielt i skapningen for å gjøre den vakker og fruktbar og gledelig. For at mennesket så kan kunne vandre gjennom haven, klapp ut gjennom døren i haveporten bak og rett inn i det evige livet. Det, for å oppsummere, var Guds opprinnelige skaperhensikt. Men så inntrer denne tragedien som vi refererer til som syndefallet. Og ordet synd, som vi igjen, som for oss har en ekstremt sterk, sentimental og moralsk ladning, er også et ord som i sin opprinnelse har en veldig konkret betydning. Det er også i det greske ordforrådet, som ligger til grunn for hele det nytestamentet i begrepsverdenen, så har ordet for synd, hamartia på gresk, hamartalo av verbet, har i klassisk gresk en ekstremt interessant betydning, som har med sport å gjøre, som har med buleskyting eller pilkasting å gjøre. Og dette verbet, hamartalo, som vi oversetter som å synde, betyr ikke det klassiske språk, bokstavelig, å bomme på målet. Altså, du står ved et liv med bue, og sikter på et mål, og så treffer man Sigurd. Dessverre. Det står for en tragisk ulykke, at jeg skulle dit, og så kom jeg dit. Og så skjer det noe destruktivt og forferdelig. Og etter hvert, så før det ordet en videre betydning av å bomme til verden, altså geografisk. Det er som å ha en liksom feilprogrammert GPS, som at man har eget skall til Ørnskog, og så kommer man til Lendart. Så synd står dette for det at noe er skjedd med oss som gjør at vi ikke får kommet oss dit vi egentlig vil. Og at vi i stedet blir sittende fast i all slags forskjellige villnis. Og det er derfor det kallet til omvendelse er så vesentlig. For det er Gud som kaller oss bort fra feilprogrammering tilbake til en målretning som faktisk fører dit hvor vi er kalt til å være, og hvor vi i vårt eget vesensdyp lengter etter og ønsker å være. Det er ekstremt talende at
konsekvensen av synd, selv som vi møter den i første Mosebok, nettopp det at der mennesket for et øyeblikk siden skuet Gud ansikt til ansikt, og hvor mann og kvinne skuet hverandre ansikt til ansikt, så etter at synden inntrådt, så gjemmer de seg, mennesket gjemmer seg for Gud, og mann og kvinne gjemmer seg for hverandre. Den andre som før, men bestod i et tillitsforhold til, blitt en skremmende og en fremmed gestalt. Så det første kall til omvendelse det vi møter i tredje kapittel av første Mosebok, når etter syndefallet Gud vandrer i haven i kveldsbrisen og spør, for mennesket ikke der, spør Adam, hvor du? Og Adam da konfronterer sin egen fremmedgjøring og det faktum at han nå står der ytterlig inne i et skogholt og føler et dypt behov for å dekke seg til med materie. Her har vi i et nøtteskall beretningen om menneskets omvendelse, og egentlig i et nøtteskall beretningen som utgjør den bibelske frelseshistorien. Det kallet til å snu seg tilbake til den Gud som kaller, og vandre mot ham heller enn lenger og lenger inn i mørke og fortapthet. Spørsmålet vil jeg følge det kallet? Vil jeg egentlig møte Gud? Vil jeg se Gud? Ønsker jeg å se Gud ansikt til ansikt? Og se ham som han for å si det med Johannes? Eller vil jeg helst egentlig forbli i mitt gjemsel? Å være menneske å trekkes i to retninger på samme tid. I den ene retningen så trekkes vi mot selvrealisering etter egne begreper, en ganske siksakket vei mot et ganske diffust mål. Og i den andre retning så trekkes vi av det Guds kall som kaller på oss alle ved navn og spør hvor du? Og som kaller det mot ordning, fred og begripelighet. Frelseshistorien og Bibelen historien om søkende syndere, og der bruker jeg ordet syndere, dette blir den forstanden som jeg definerte tidligere om folk som på feil, helt på feil kurs, om søkende syndere som lengter tilbake til haven, til Eden, til landet, det lovede land, og etter hvert til byen, til Jerusalem, som Guds trone. Det de tre store symboliske målene for Israels lengsel i det gamle testamentet, som vi møter i liturgien, ikke minst nå i fastetiden, som gjenforteller historien om uttoget fra Egypt. Det sier seg selv at omvendelse, det å vende tilbake mot målet, forutsetter en anerkjennelse av fremmedgjøring. Det forutsetter at jeg har mot og innsikt til å slå fast at jeg faktisk ikke der hvor jeg egentlig ønsker å være. Og det kan være en ganske ydmykende innsikt, for det går også på å innrømme at jeg og der så har jeg faktisk gått feil, om det av bevisst vilje, eller fordi jeg rett og slett bomba på veien jeg skulle ta. Så det går ut med å slå fast at jeg ikke der jeg egentlig ønsker å være. Og det går på å forkaste det som syndens falske løfter for lydig, det vil si hørende på Guds kall, og gjenformes i Guds bilde. For det vel det som vårt dypeste kall, vi som skapt i Guds bilde, for å ligne Gud. Den bevegelsen fra ulikhet mot Guds likhet den essensielle bevegelsen i vårt liv. Og det en prosess som artikulerer seg på ulikt vis på de ulike stadier av vårt liv. Og
som aldri helt blir ferdig, men som kan bli klarere og klarere. Det vil si sikksakkbevegelsen blir mindre og mindre vidtrekkende, fordi når livet liksom renmagnetiseres mot det som det åpenbare mål. Og den prosessen begynner å nærme seg slutten omvendelsesprosessen. Når våre liv så klart fokusert på Gud, på en lengsel etter å se Gud, at vi blir selv de vidunderlige, levende skapninger, Ezekiel så i femte år av kong Jehoiakins eksil. Den visjonen til Ezekiel som beskrives i første kapittel av profetien. Når han ser likheten av Guds herlighet båret på en trone av fire vesener. Engelvesener som uberørt av Adams opprør, og derfor, som det står i Ezekiel-boken, beveger seg rett frem dit hvor ånden ville gå, og som ikke vente seg mens de gikk. Som ikke lever, faller av enten til venstre eller til høyre, for det så åpenbart hva de ønsker å bevege seg mot. Det et fabelaktig bilde på det som omvendelsens prosess. Englene i Ezekiels visjon definitivt tiltrukket av Herrens herlighet og vil nå frem dit. Den kristne omvendelse vil følge det samme mønster som vi ser det i evangeliet. Og ikke minst i Paulus epistler. Omvendelse risikabelt iblant. Som sagt, det går på å konfrontere oss selv, konfrontere tapte muligheter, konfrontere ukloke valg, kanskje bedrag, konfrontere også sår som har rammet oss, ting vi har å tilgi, som vi sitter fattig, som i et kratt. Kanskje har vi lenge bare gått rundt og rundt oss selv. Kanskje kretser vi enda omkring oss selv. Det også en viktig lærdom fra beretningen om Israels uttog fra Egypt, som utgjør vår store fastetidsberetning. Og det et tragisk og et patetisk tema i den boken at når Exodus, vandringen, tar så lang tid, 40 år, så det ikke fordi Israel stadig går feil, men det fordi den første generasjonen som var utgått fra Egypt var så uklar i sin egen motivasjon, så lite innrettet på landet, at den generasjonen måtte dø, sier Gud. For at den nye generasjonen kan få lære hva det virkelig å komme hjem. Så det et viktig spørsmål å stille. Kretser jeg om meg selv? Om en slags idealisert fordring? Eller følger jeg den veien som faktisk følger meg hjem, og som en vei etter Guds kall? Lærer å følge den indre samvittighetens og åndens kompassnøsen tar tid. Vi må forlate, vente og opptrå til stier. Lære personlig og hver og en for oss selv hva det vil si når det står i skriften «Mine veier ikke deres veier». Og Bibelen gir oss massevis av eksempler nettopp på det, folk som må erfare at Guds veier ikke deres veier. Stadig i skriften ledes folk ut i det ukjente, ut i ødemarken, for å si det bibelsk. Der hvor man ikke lenger har noen holdepunkter, der hvor all trygghet og sikkerhet opphører, og der hvor man virkelig utlevert seg selv og Guds forsyn. Folk føres ut i ødemarken for å finne ut av hva som faktisk vesentlig og hva som ikke det, og for å se et nytt perspektiv,
faktisk å få oppdage horisonten. For det der ute i tomrommet, det den bibelske visdom, i tomrommet at vi får klarhet i hva vi vil vende oss mot. Og det et viktig element å huske også i våre egne liv, når vi kanskje kan oppleve at tryggheten, sikkerheten tas fra oss av den ene eller den andre grunn. Når vi rent vesentlig eksistensiell har den opplevelsen av å være i en ørken, et vannløst sted, en ødemark, hvor vi hverken vil ut eller inn, og hvor vi blir desperate, at vi da har tilstrekkelig sinnsyn og ansvarsfølelse, ikke bare til å hengi oss uroen, men til å spørre, Herre, hva det du vil jeg skal oppdage her? Og tenke oss i hvert fall muligheten av at dette velkomne mål et åpenbaringens sted. Det der med at Israel ikke bare føres hjem, men også føres bort, et videre motiv vi møter i skriften, som stadig forteller om individers og om selve folkets eksil. Når Israel liksom blir for trygg på seg selv og tenker at ja, nå har vi jo alt klappet og klart og fikst, og nå har vi liksom ikke noen lenger vei å gå, så får Gud tryggheten til å bryte sammen. Og det et provoserende og vanskelig element i skriften. Når vi leser i Jesajas bok, for eksempel, om hvordan Gud selv bryter Jerusalem ned, fordi selve Jerusalem blitt en slags avgud, og fører folket ut, først til Assyria, så til Babylon, for at de der på avstand liksom kan reprogrammere retningssansen på nytt. For Israel i eksil, så det loven som blir omvendelsens fremste redskap. Og loven, åpenbart gjelder Moses, har en moralsk dimensjon. Den forteller oss en atferd som obligatorisk, atferd som forbudt for vår blomstrings- og modningsskyld. Og den har en kultisk dimensjon. Den forteller om hvordan Gud vil bli tilbedt. For ikke å snakke om at den har en praktisk dimensjon. Det kan være overraskende, og kanskje litt sjokkerende når vi leser 2. Mosebok, som handler om den der vesentlige utferden fra Egypt til det lovede land, og se at en så stor del av boken, handler om snekkervirksomhet, og søm, og brodering, og metallarbeid for å gjøre klart alt det som trengs til kulten i tabernakelet. Men nettopp den prosessen der så vesentlig i veksten som muliggjør at en haugen med individer som utgår fra Egypt skal bli til et folk. For det gjennom å bygge dette Guds hus sammen og bruke sine ypperste evner for å lage noe vakkert og verdig og høytidelig at individene blir sammensveiset til ett. Så det skal vi også ta på alvor i våre liv. Så omvendelsen i Israels modne historie har tre aspekter. Et etisk fokus som går på å følge Guds vilje. Et geografisk fokus som går på å komme seg hjem igjen. Og et sosialt fokus som går på å bygge opp folket. For det å inngå i Guds pakt ikke bare å bestå i en ensom, ekstatisk relasjon mellom meg og den allmektige, men det å inngå og bli del av et folk som medfører å ta ansvar. Og som sagt, på sett og vis kan denne utfordringen bli større når det geografiske mål nådd. Når jeg sitter trygt under mitt fikentre, eller sitter lent mot veggen i Jerusalem, og tenker at ja, men nå jo målen nådd. Faren for en troende ligger i å tro at vi ankommet, at vi ikke har lenger å gå. Og det nettopp derfor eksilene har den viktige pedagogiske rollen, både rent konkret når folket føres ut, og sånn som eksilene kan tilpone seg i vår egen erfaring.
Når Israel lever gjennom flere tiår I Babylon, så oppslukes geografien fokus på Jerusalem stadig mer av fokus på Guds nærvær I budene og I skriften. Symbolspråket om å vende tilbake oversettes liksom til et annet register. Omvendelsen blir da I større og større grad fokusert på anger og på nød. Og før en større og større moralsk ladning. Tenk på den vakre og tragiske salmen 137, som viser oss Jerusalem, eller Israel som sitter ved Babylons floder, og synger «Hvis jeg glemmer deg, Jerusalem, da la min tunge festne ved min gale.» Nok tenkte de fremme syngende ved Babylons floder da på hovedstadens hjemme, men Jerusalem, Guds stad, var allerede blitt for dem et symbol for en tilstand. Jerusalem stod for en løpe å være på den eksistens som I Guds nærvær. Et uttrykk som vi møtes I den samme Esekiels profeti, jeg siterte nettopp bildet av de fire levende vesenene fra første kapittel. I aller siste kapittel og I siste vers av siste kapittel. Og hele Esekiels bok jo en visjon som Esekiel har av Jerusalem, mens han fysisk på et helt annet sted, mens han I eksil. Og I siste vers av Esekiels boken, så hører vi at stadens navn skal fra denne dag være Herren der. Så med andre ord, Jerusalem, den by som vi kalles tilbake til, det stedet hvor Gud Og vi kan si det på hodet og si at der hvor Gud der Jerusalem. Dit kalles vi til. Guds stad ikke noe først og fremst et sted på kartet, men et slags Guds nærværs sakrament formidlet gjennom loven og Guds løfter. Og det der symboltekningen der at Guds nærvær ligger I budene, I loven og I løftene, den vi møter I evangeliet veldig sterkt. Det en symboltekning som Kristus tiltaler og utvikler og utfordrer. Vi kan vanskelig forestille oss bare hvor radikal og hvor provoserende hans lære vil ha forekommet hans fremme tilhørere når han peker mot sin egen person som fullbyrdelsen av Israels håp. Når Jesus ligner sitt eget legeme med Jerusalems tempel, og husk at det liksom var hovedprovokasjonen I det man hørte I Jesu lære. Det var det utsagnet der som ble sitert foran høyeste prestene. Det at han sa at tempelet kunne falle, og at han på en eller annen måte skulle komme I tempelets sted. Ved å ligne sitt legeme med Jerusalems tempel, så viste Jesus at alle disse århundrenes forventning ville finne sitt svar I ham og I hans legemelige oppstandelse fra de døde. Ved å forkynne at han fullbyrdet loven og profetene, så gjorde han det klart at Emmanuel-løftet var inkarnert I ham. Og det på det planet der at vi skal høre de sterke ordene og kallene I evangeliet, hvor Jesus roper, kom til meg, dere som strever og tungt å bære. Kom til meg. Kom, min fars velsignede, og føy arv, det rike som forberedt for dere. Kom og se hvor jeg bor. Og her møter vi en grunnleggende og en fantastisk vakker innsikt, som vesentlig både som kristne, at fra det øyeblikk Maria sier ja til engelens budskap fra det øyeblikk hvor inkarnasjonen skjer, at Gud inngår I menneskets historie, I menneskets natur, så fører kallet til anvendelse et nytt fokus. Det dreier seg nå ikke lenger om å sny seg mot en have, et land eller en by,
Det dreier seg ikke engang om den fullkomne overholdelse av loven, men det dreier seg om å orienteres mot en person, mot å være innrettet på det menneskevordende Guds ord, mot å rette sitt liv, innrette sitt liv en gang for alle, mot Kristus for å følge ham dit han går, hvorhen han går, og for å vandre sånn som han vandret. Det er det som for oss er omvendelsens innebyrde. Og derfor vil jeg si at den mest radikale omvendelseshistorien vi møter i det Nye Testamentet er historien som berettes i 11. kapittel av Johannes evangeliet, som handler om Lazarus, sykdommen og døden til denne Jesu venn som Jesus elsket. Det er jo paradoksalt og provoserende igjen ved Jesu reaksjon når disiplene sier «Herre, han som du elsker er syk». Og Jesus sier, som ellers kommer sporen streks. Tenk på hvordan han snur seg mot kvinne, blødning, eller blir med Jairus hjem når hans datter er syk. Men denne gang så sier han «Nei, la oss vente». Og han sier, dette her er ikke for døden, men gjennom det som nå skal skje, så vil Guds herlighet åpenbares, og Guds sønns herlighet, Guds sønn vil forherliges. Så han venter og ser, og så setter han seg i bevegelse, og ankommer i Betania og Lazarus alt, er død på han ligget i graven i 4 dager. Og dere husker hvordan Martha møter han klandrende og sier, hadde du bare vært her, så ville ikke dette her være skjedd. Men som er fullt av undring og sinne over at han ikke er kommet. Han som har kommet umiddelbart når alle andre har kalt, hvorfor kom han ikke til meg da jeg kalte? Jeg som tross alt er hans venn. Jesus svarer henne og sier, din bror vil gjenoppstå. Og så sier han dette usigelig forunderlige, jeg er oppstandelse. Din bror skal gjenoppstå, jeg er oppstandelse. Når han hatt denne samtalen med Martha, så ser han Maria og de sørgende som kommer togene opp fra huset mot graven. Og Jesus ser i dem dette bildet på menneskeheten som går i dødsskyggenes dal, som går nedtynget av menneskets lodd, som er vissheten om døden, som er tynget av sorg og håpløshet. Og når Jesus ser dette skuet, så gråter han. Det er det korteste verset i hele det Nye Testamentet, hvor det kun står Jesus gråt. Jødene sier, se når han elsket ham. Jeg tror at han gråter på grunn av sørg over Lazarus død, men det gir overhovedet ingen mening. For Jesus vet hva han er i ferd med å gjøre, og vet at han skal gjenoppstå. Det han gråter over, det synes meg åpenbart, er bildet av menneskeheten som har gått seg vill, og som går rundt og rundt og rundt og tror at døden er slutten. Han blir så tilstedeværende og åpner graven, og da blir Martha sjokkert. Hun sendte et øyeblikk siden, ikke synes han hadde vært geskjeftig nok, synes han blir for geskjeftig, hun sier, men vet du hva? Han har ligget her i 4 dager, han stinker. Og Jesus spør, tror du det, tror du ikke? Men så sier han, i det han gjentar det løftet som han tidligere ga til de 12, sa jeg det ikke at dersom du tror, skal du se Guds herlighet? Og så roper han, Lazarus, kom ut. Så er det et rop som tilsvarer det vi hørte i Edens hage, Adam, hvor er du? Hvorfor er du der? Hvorfor ligger du i en grav? Lazarus, kom ut. Og den døde kommer så ut, omvendt fra mørke og dødens makt,
til dagen og, livet i Jesus, som sier, løs ham og la ham gå. Og når det er skjedd, og når Lazarus er løst fra dødens lenker, så snur Herren umiddelbart selv og gjenopptar sin egen ferd, som går hvor? Jo, nettopp til Jerusalem og til Golgata, hvor han vet at han vil miste livet og legges i en grav før han oppstår. Jesu Kristi rop til sin døde venn retter seg til enhver av oss. Han roper til oss ved navn og sier, «Kom da ut! Vend deg bort fra døden og mørket, og kom til meg!» Det er et rop som Paulus gjør allmenngyldig i brevet til Efeserne, en fabelaktig tekst, hvor han i 5. kapittel sier, «Våkn opp, du som sover, og stå opp fra de døde, og Kristus skal lyse for deg.» Han skal lyse for deg selv, sier Paulus videre, som forvandler til lys alt det han får skinne på. Der hvor Jesus er, har mørket ingen makt, har mørket ingen sjanse. Så en kristen er kalt til å vende seg bort fra å beherskes av døden. Det er det grunnleggende element i kristen omvendelse. Vi er kalt til å forlate dødsskyggen hvor jeg vandret i like siden Adams fall, til å vendes mot ham som er lyset og livet. Og når Paulus, på samme måte som Johannes, utdyper dette her, så vet Paulus erfaring hva som omvendelse innebar. Han som snudde hele sin eksistens rundt 180 grader for å begynne å følge den veien han bare i forgårs hadde som formål å utslette. Så for å oppsummere og avslutte, kristen omvendelse er en bevegelse henimot Jesus og i Jesu Kristi etterfølgelse. Men det er ikke alt. For omvendelsen går også, og mer vesentlig, mer mystisk, på en bevegelse inn i Jesus. Et mysterium som Paulus stadig pukket på ved å si sånne ting som «Dere har dødd, og deres liv er skjult med Kristus. Dere som er døpt til Kristus, har ikledd dere Kristus.» Som stadig minner oss om at vårt kristne kall er et kall til liv i Kristus. Og som sier for egne vegne, det er ikke lenger jeg som lever, men det er Kristus som lever i meg. Livet som gjelder for en lov, og som vi kalles til å bestå i, og bære frukt i, er nettopp livet i Kristus, som Paulus utlegger sjokkerende konkret i bildet om den kristne som et lem på Kristi legeme, som er hans kirke. Igjen, innlemmelsen i Kristus går på innlemmelsen i fellesskapet og på den felles bevegelse mot mål. I dåpens mysterium er vi alle blitt innlemmet i Jesu mystiske oppstandende legeme, og vi lever i enhet med ham, og vi har alt vi trenger for å leve i enhet med ham, hvis vi bare ikke selv vender oss bort. Vår omvendelse begynner da vi beveger oss i retning av Kristus, og følger ham, vandrer sånn som han vandret. Den utvikles når vi forvandles av ham og i ham. Når vi følger budet forbli i meg, sånn som jeg forblir i dere. Og omvendelsen når sitt mål, og det budet blir en inkarnert virkelighet ved den hellige ånd. En kristen lengter etter å kunne si med Paulus, det er ikke lenger jeg som lever, men Kristus som lever i meg. For meg er livet Kristus. Når vi kan begynne å si det, stotrende, vil vi endelig ha overvunnet Adam-arvens perverterende og avsporende impuls. Da vil vi være vendt mot Kristus med hele vårt vesen, for ved nåde å få se hvem som han er,
og bli ham lik, som Paulus sier, i en bevegelse fra herlighet til herlighet. Og det er nettopp den bevegelsen der som er en forutsetning for at vi skal kunne være til nytte for andre, som veiledere, som pastoralt nærvær og som kateketer. Det er ved at vi selv er radikalt innrettet mot Kristus og lever i ham, at vi viser veien i riktig retning og ikke selv står inn i veien, at vi ikke faller for fristelsen til å gjøre oss selv til et mål. Pastoralt og kateketstids virke for å være fruktbar forutsetter den grunnleggende logikken som vi møter i Johannes døperens utsagn. Han må bli større, jeg må bli mindre. Og mitt oppdrag er simpelthen å være et pålitelig veiskilt som peker mot det som er veiens egentlige mål. Som forutsetter at Kristus-prioriteten stadig vokser i vårt liv. Så det, kort fortalt, er hva omvendelsen går på. Det er hva som gir energi og retningssans til vår kristne eksistens, og til vi følger den så trofest og så samlet og så glederikt som vi kan i Jesu navn. Amen. Then, I'm going to talk about